er klare. Hallo. Hei da. Ja, hva skal du da? Da skal jeg hoppe først her. Nå er jeg gleden. I hvilken anledning? Utretningslag. Hvem sitt påfunn er dette? Det er vi to forloverne der. Ja. Det er faktisk et kjempebra påfunn da. To huer tenker bedre enn ett, er ikke sånn? Ja, og det har det klart i dag i hvert fall. Ja, ja. Ja, gleder du deg? Ja, jeg gleder meg noe helt sykt. Ja, det her blir knallbra. Ja, jeg gleder meg noe helt sinnssykt. Nå ses vi der oppe. Det gjør vi. Seems like it's time to begin.
the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep. Gratulerer! Ja, det er helt klart gjentakelse. Ja, det er bra. Det kan anbefales. Hæ? Det kan anbefales. Ja, gratulerer. Det var helt konge. Takk for hoppet. Jo, takk for hjelp og støtte. Kjempebra. Vi har en enig. Yes! Ja, helt konge.